Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Velkommen til leksjon 3, og Øystein, vi skal snakke om en verktøyskasse for andre som skal gjøre noe lignende. Jeg tenker at det kanskje ikke så forferdelig mange bedrifter der ute som skal gjøre akkurat koppergruve i Norge eller i nord, for den saks skyld. Men det mange som skal lage fysiske produkter. Det mange som skal spille på noen av Norges styrker og skal lage kanskje noe som et internasjonalt eksempel. Så jeg tenker at hvis vi kan generalisere litt der, en av de tingene som jeg veldig nysgjerrig på har dere noen fordeler i denne, eller et verktøy i verktøyskassa, som går på infrastruktur? Er det noen fordeler med å gjøre dette i Norge, dyre Norge? Ja. Prisen på strøm var svaret på det, i hvert fall inntil for et år siden. Og det har vært veldig stor oppmerksomhet på at vi, spesielt i Nord-Norge, da, har tilgang på veldig langsiktige strømkontrakter, på, altså internasjonalt sett på en ganske lav pris, og med veldig stabil tilgjengelighet. Ikke sånn som i deler av Afrika hvor strømmen blir slått av stadig vekk. Så det er en veldig viktig infrastruktur i Norge. Og vi, før vi fikk noen andre tillatelser veldig tidlig i prosjektets utvikling, så fikk vi da konsesjon fra NVE på strøm fra det eksisterende nettet da, høyspent nettet som går mellom Skaidi og Hammerfest. Sånn at det har allerede vært på plass i så mange år at vi har måttet fornye konsesjonen fra NVE mens vi har ventet på andre tillatelser. Det er en veldig viktig sak for sånne prosjekter som vårt og lignende industriprosjekter som trenger energi, som ønsker å etablere seg. Hvis vi snakker om Nord-Norge først og fremst, så har det vært veldig viktig, og vi har da fått konsesjon. Men så ser vi jo nå den aller siste tiden at nå deles det ut nei til stort sett alle som, blant annet Barents Blue fra Horisont Energi i Hammerfest kommune, som bare ligger noen hundre meter fra oss med ammoniakk og hydrogenproduksjon, har fått nei til på konsesjon på strøm. Fordi det nå begynner å butte imot på misforhold mellom forbruk og produksjon av fornybare energi, også i Nord-Norge. Så det er en viktig, det var en veldig viktig pluss, det er en viktig infrastruktur, og det er en infrastruktur som nå er kommet under press, og selvfølgelig med Fosen så er det ytterligere aktualisert den her dilemmaet og den skvisen som oppstår. Det som ellers er utrolig solid infrastruktur. Jeg spurte på et tidspunkt noen som kanadiere i Toronto da, som investerer i gruver hvor som helst i verden. Hva er liksom julenisse lista hvis du sender en sånn brev til julenissen og ønsker deg alle ting. Og så perfekt de, gruve. Mm. Ja, med perfekt. Og da er det jo veldig mye infrastruktur. Det er jo selvfølgelig strøm, det er da folk, det er veier og vann og social license to operate og så videre. Så en liste på en 8-9 punkter som er kritiske. Og så sier de at når vi ser på et prosjekt, kobberprosjekt, et sted i verden, så av og til så er noen av de her krysset av med en sånn grønn hake, men de fleste er ikke der og må bygges. Og veldig ofte så er det første som må bygges er en liten flystripe, sånn at du kan ta inn personell, og på et senere tidspunkt så må du kanskje bygge 100 eller 1000
kilometer med høyspent linje, eller at du starter opp et lite kraftverk, sånn som i Afrika, ved siden av gruva, som går på diesel. Det er ikke uvanlig. Det er et dieselfyrt kraftverk som produserer elektrisk energi, dukker opp da ved siden av gruva. Så, så satte jeg opp den der lista, og så tok vi og sjekket ut hva er det vi har i Hammerfest kommune. Jo, vi har vann, vi har strøm, vi har folk, vi har isfri havn, vi har tre flyplasser inn cirka en time, altså flyplasser som tar ned Airbus A380 eller Jumbojet med lakselv da. Og det er vannforsyning, og det er bygd standard highway helt liksom fram til 10 meter fra døra, og så videre. Så hele lista var grønn, ikke et eneste punkt som manglet. Ja. Men Øystein, dette minner meg litt grann også om situasjonen vi har i fiskenæringen, hvor jeg vet at når folk fra, la oss si amerikanske eiere, snakker med noen av disse her fiskeoppdrettsinstallasjoner, så får de helt hakeslepp om alt fra tilgang, ikke sant, fra havner og logistikk og så videre, men også 5G og Så jeg tror vi glemmer av og til at vi har et land med fantastisk både fysisk og digital infrastruktur, og dette her gjør at vi kan lage ting bedre. Ja, du nevnte to som jeg hadde glemt. Vi har en havn, og vi har mange havner, og vi har utrolig sterke logistikk i Hammerfest, infrastruktur og transport. Alt er der, og 5G selvfølgelig er der, det ligger fiber. Så hele den listen blir jo bare glittrende, altså den her julenissegave ønskelisten, og det brukte jeg som eksempel når jeg snakket om Norge da i en sånn konferanse, og det folk tror det nesten ikke, og vi er jo vant med det, så vi snakker om Arktis som om det er en plass hvor du må ha Roald Amundsen og Nansen med på laget, men for oss, vi visste jo ikke at vi bodde i Arktis når vi vokste opp i Kirkenes eller i Tromsø, for det er jo bare et helt vanlig sted i Norge med alt du trenger. På Skydi står det en svær, flott ladestasjon for Tesla, men også for andre. Så, og det har du jo ikke, og det er jo da 7 minutter fra gruva, og vi vil jo selvfølgelig bygge ladestasjoner for de ansattes elbiler, men sånn er det ikke andre plasser i verden, og det betyr at kostnaden med å få på plass sånn infrastruktur andre plasser i verden, og alt det du må benytte av areal og bygge linjer og sånt, det er mye større belastning i andre prosjekter, så vi har en veldig stor pluss. Og risiko. Helt opplagt risiko. Ja. For mange av disse her kan plutselig ende opp med å være no-go for prosjektet, ikke sant? Og, ja. Men du, vi snakket om elektrifisering som et verktøy, egentlig. Vi snakket nå om infrastruktur, som også et sånn sveitsisk knivverktøy for å minke risiko og øke gjennomførbarhet, men også kvalitet på prosjektet. Jeg har lyst til å høre deg på to ting til. Det ene er egentlig verdikjede. Fordi hvis jeg har forstått det riktig, så kan man bruke noen av de der avfallsmetallene deres til å bygge vindmøller, og man kan rett og slett koble seg på flere aktører. Og så er det ESG, og så rett og slett bruke bærekraftsmålene som et kontrollverktøy, kanskje sammen med litt sensorer og sånt. Ja, ja. Veldig gode temaer begge to. Så når det gjelder bruk av de massene som blir til overs, altså hvis du har en sånn kobbergruve, så skal du ta ut stein med innhold av kobber, det kaller vi for malm, men for å komme til den her malmen som inneholder kobbermineraler, så må du også flytte på stein som bare er gråstein, hvis vi skal bruke et enkelt uttrykk. Og den gråstein, det er jo en av de tingene som blir til overs. Og når vi da tar malmen inn i et sånt prosessanlegg og knuser ned og plukker ut alle de små kobbermineralene,
så blir det finmalt stein helt ned til sånne små sandkorn blir jo til overs. Og 97-98% av det vi tar inn i prosessen blir til overs, altså den fine sanda. Og det er det som vi da må ha i deponi, såkalt avgangsdeponi, som er et stort og vanskelig tema, for det er en stor belastning på miljøet. Og dessverre så er det sånn da i alle kobber og alle metallgruver stort sett i verden, så har man da de her overskuddsmassene. Og hvis du har et dagbrudd, så får du veldig mye mer stein, gråstein, til overs, fordi et dagbrudd er jo et stort tull med litt malm, men også mye stein som må flyttes på. Og ytterligere belastning, men det, vi har jo da en underjordsgruve, men vi får også mye stein til overs, så der har vi da avklaringer, og det ser da ut til at vi skal kunne klare å selge som produkt så godt som all stein fra prosjektet på opp imot en 400 000 tonn per år av de her 2,3 millioner tonn. Så det er ingen gruver i Norge som gjør i dag. Så der vil vi da allerede sette en ny standard. I tillegg så har vi begynt å se på hvilken grad klarer vi å lage produkter av den fine sanda, som er den største utfordringen da, og som da per dag skal til et sjødeponi, som ikke bare er populært blant natur og ungdom og andre, og for så vidt ikke for min del heller, men det er foreløpig ikke mulig å unngå. Men vi har begynt å se på om vi kan lage produkter av avgangen, men det er et ekstremt utfordrende tema, et veldig langt lerret å bleke, og det sannsynligvis vil det ta mange ti år før det er realistisk å snakke om at man kan få stor andel av det til å bli til produkter. Så det er en foreløpig den største sånn enkelt baksiden av utvinning av kobber. Men det er det i alle land. Det vil ikke bli annerledes i Chile eller i Afrika. Og et par minutter på ESG. Kan man sette noen sensorer? Ja. Kan man på en måte bevise hvor effektiv man er og bli bedre i prosessen? Det er faktisk allerede utviklet og i bruk i verden. I dag har jo da et tett forhold til Toronto og Kanada, som er like godt, mange venner der, og har vært der i mange år og fulgt med utviklingen i de kanadiske gruve associations, altså de sammenslutninger som da jobber for gruvedrift og forbedringer, og der har de innført et system for en del år siden som jeg har vært med og lært mye om, som kalles TSM, Towards Sustainable Mining, hvor man da måler et gruveprosjekt eller en gruvedrift opp og ned på alle tenkelige temaer innenfor miljø, ESG, social license, og hvis det er urfolkstema. Alle de tingene blir målt av et tredjeparts system som da blir overvåket av noen andre enn bedriften. Bedriften har en egen rapportering, og så blir det da kontrollert av uhildet part. Og så får man da, sånn som på vaskemaskinen i butikken, så får du en sånn C, eller en B, eller en A, eller en dobbel A, eller trippel A, i karakter, og så får du en sluttkarakter og kan sammenligne deg da med andre bedrifter. Og det systemet innførte vi, har vært med på å jobbe mye med det, til Norge for noen få år siden, og er nå under utvikling og skal være ferdig implementert i Norge i løpet av et år eller to. Og der er også miljøorganisasjoner med, og veldig mange som har en interesse da i det temaet. Så på ESG så skal det være i løpet av kort tid fullt mulig å måle alle norske gruvedrifter og plassere de i bildet i verden, om vi er gode eller dårlige. Og hvis de norske gruvene, som jeg tror da, viser seg å plassere seg ganske sånn høyt oppe i den her måten å verdsette hvordan vi jobber på, så er det riktig å si at gruvedrift i Norge faktisk er en
positiv ting for det globale miljøet, fordi man ligger langt foran og leder an, og har produserer mineraler og metaller som har i sum lavere belastning på omgivelsene. Og det må man ta inn over seg som en positiv ting. Det er det som er liksom kluet da. Jeg egentlig veldig imponert her, Øystein, fordi dere har som industri klart å lage en operasjonalisering av den bærekraften som betyr mest for dere. Hvordan skaper man, hvordan optimaliserer man, hvordan klatrer man en slags bærekraftstige, om du vil? Og det er så mange som skal rapportere nå med åpenhetsloven på dette for fremtiden, men det er veldig få som vet hva det som vi egentlig skal måle, mens dere har en oppskrift på det, og da er det også sammenligningsgrunnlag imellom, så dette her er veldig spennende prosessinnovasjon da. Ja, absolutt. Tusen takk for praten så langt. Vi møtes bare for et veldig kort minutt i vår leksjon nummer 4 for å hjelpe folk å tenke neste steg. Takk så langt. Hyggelig. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech for å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.